I dag skal jeg ta for meg en lokal sak her på Gjøvik, som kanskje er mest interessant for deg som bor i Gjøvik-området, men kanskje er interessant for andre også, kan trekke paralleller til andre plasser i landet. Det er prat på da, stod i avisa i dag, at det kanskje skal bygges et gedigent kulturhus på Gjøvik. Det er over 1 milliard kroner, tror jeg det stod dyreste alternativ, over 1 milliard. Og det er ikke lenge siden jeg så at det er gammelt da, men da var det bygd et kulturhus i Kristiansand som het Kilden. Det kostet også over 1 milliard. Og jeg synes det var helt sykt å bruke så mye penger på et kulturhus. Og plutselig skjer det samme på Gjøvik, og da er jeg helt rystet over at det går an å i det hele tatt prioritere å bruke så mye penger på et kulturhus. Når innlandet i tillegg driver og legger ned mett med skoler, for de ikke har råd til å drifte dem for å spare penger. Og i samme andedrag så tar politikere på Gjøvik og lanserer idé om kulturhus til over 1 milliard. Det får vel ikke vært noe sykere enn det, spør du meg. Vi har Høyre-ordfører på Gjøvik. Hun kan du få billig ta meg. Hun driver med mye rart, tror jeg. Jeg tror hun steller i stand mye som vi ikke trenger. Søler bort mye penger på tull og tøys på Gjøvik nå. Det er veldig mye sånn rart som steller i stand. Nå hadde vi før jul i fjor, så hadde vi innsamling til julepynt. Da skulle folk være med på sånn spleis for å spleise på julepynt av kommunen. Da hadde vi ikke råd til julelys og sånn, da måtte man spleis på. Og nå skal det stelles til en voldsom julebelysning i Storgata på Gjøvik til før jul i år. Men der måtte folk i år med å spleise på selv i fjor. Det var i hvert fall slik, om det ble slik, vet jeg ikke. Men det var i hvert fall lagt ut på lokalavisen i fjor at det skal være spleis om julebelysning på Gjøvik da. Og så kommer politikere år etter og lanserer idé om et rådyrt kulturhus. Sånn skal bli helt, det er, vi kaller det luftklott, det er skikkelig luftklott. Så det er helt høll i hugget. Vi har et kulturhus på Gjøvik fra før. Vi har 3 kinosaler, vi har scene. Vi har for 1 scene, vi sitter flere. Vi har noe som heter Black Box. Det er vel en sånn miniscene, tror jeg. Så vi har mange ulike fasiliteter i det kulturbygget vi har på Gjøvik fra før. Som blant annet huset i kinoen da. Og jeg synes ikke vi trenger noe mer enn det vi har. For jeg tror at et sånt nytt rådyrt kulturhus, det var et fåtal som befolkningen ville glede til det. Og antageligvis er det liksom eliten i folket da, for jeg sier eliten i gåseøynene, som vil få glede, mest glede til det kulturhuset. For det vil antageligvis bli sånne arrangementer som grasrotfolket ikke har glede til. Da er det mye bedre med et samfunnshus. Der man kan arrangere dansekvelder og seniordanser og litt sånne bassarer og ikke enkle, koselige arrangementer. I stedet for å stelle i stand ikke rådyre ting som de har så dyrt hus for å romme da. Vi har jo Fjellhallen på Gjøvik, den skal brukes en del til konserter videre. Der var det oppslag om for litt siden at det var som konsertselskap eller noe som skulle overta og som skulle begynne å satse en del på konsertarrangementer i Fjellhallen. Og da mener jeg at Fjellhallen, det er jo et slags kulturhus det også. Det er veldig mye kulturarrangementer der i tillegg til hockeyen og sporten. Så jeg føler at vi har allerede 2 kulturhus i Gjøvik. Ene der, det som heter Gjøvik Kino og Scene. Og det andre er Fjellhallen. Vi trenger ikke et 3. kulturhus nå. Og i hvert fall litt til over 1 milliard. Hvis de skal bygge kulturhus, så bør de moderere seg litt og være litt mer nøysom og bygge litt mer nøysom kulturhus, tenker jeg da. Og jeg så mye saken på OA i dag. Så i kommentarfeltet der, det har vel kommet inn veldig mye kritikk mot samfunnshuset. Jeg tror så å si alle som kommenterte der var imot et så dyrt samfunnshus. Nei, samfunnshus, så er det kulturhus. Altså, samfunnshus, jeg mener så dyrt kulturhus. Så jeg håper ikke det blir noe å ta. Det sto en sånn avstemming der.
Det var fire alternativer. Jeg har ikke lest om de ulike alternativene, men det billigste alternativet, det var på hver så 400 millioner. Og det dyreste alternativet var vel godt over en milliard. Og det var en som kommenterte i kommentarfeltet som skrev at det mangler jo et alternativ på den avstemmingen deres. For det mangler et alternativ for vi som ikke vil ha nytt kulturhus. Og da hadde jeg allerede merket meg at det alternativet manglet. Så jeg stemte ikke på den pollen da, som det heter. Nå fryser jeg snart hjelp på fingrene, så nå må jeg avslutte videoen. Men altså, kulturhus på Gjøvik, en småby med rundt 30 000 innbyggere, bygge et kulturhus der til over en milliard, det er så idiotisk som det bare får vært i. Og det er vel bare Høyre og muligens Arbeiderparti som kan finne på noe sånn tullete. Så slik er det med den saken. Nå må jeg ha på meg botter, for nå fryser jeg snart i hjel.